Nei, helt litt i kartboka som jeg har kjøpt. For leveringa i morgen. Av en som skulle til på andre sida for Mjøndalen. Og det ser er ikke jeg så flink på å lese kartbok. Men det ser ut som jeg skal forbi Jevnaker og noe sånt nå. Kartboka, den viser jo liksom hele landet sånn veldig lite. Men når jeg brukte forstørrelsesglass og sånn, så ser det ut som det er forbi Jevnaker eller et eller annet. Hadeland og sånne steder oppover. Men det får vi se. Vi prøver.